I morgen så møter vi St. Gallen til kamp. Vi har vært to uker i Tyrkia. Er det fortsatt noe sprut igjen i beina til gutta før kampen? Ja, vi får se i morgen. Vi kommer til å roe ned litt i dag, og så får vi håpe at de får nok krefter til å levere en god kamp i morgen. Jeg tror det skal gå greit hvis vi har posjonert det her ut riktig. Du har vært og sett St. Gallen spille kamp før i uka. Hvordan type fotballag er det? Ja, det er en ganske stor klubb fra Schweiz. Schweiz er et godt fotballag, ligger klart foran Norge og har en 10-lagsserie i toppen hvor St. Gallen har gått litt opp og ned imellom. Med 16 000 tilskuere i snitt. Internasjonale spillere, godt lag, slo U21-landslaget til Luxemburg 6-0, og da var de veldig gode i alle faser av spillet. Så det er perfekt for oss å møte så god motstand. Så slipper du til Thomas, Erdin og Markus for første gang i Brann-drakta. Er de klar nå? Ja, det må du nesten spørre dem om. Men det er en grunn til at de er her, så de skal være klare nå til å spille og har kommet godt inn i gjengen. Og prøvespilleren Omar Bayen i Asse, han har vært der i noen dager, men du gir også han sjansen fra start? Ja, da, han starter på høyrekanten, og så får vi se i løpet av kampen hvor mye han spiller. Hva har han visst hittil i Tyrkia? Ikke noe spesielt annet enn det vi visste fra før. Altså, han er en lovende god fotballspiller med god fysikk. Og det er først og fremst i kampsituasjoner du kan vurdere de guttene her. De har ikke samme utgangspunkt på treningsøvelser som vi har ofte i Norge, så det er viktig å få se dem i kampen.